Hei, jeg heter Bjørn Hopland. Her hos Bovet holder jeg kurs om smart endring i en stadig mer hektisk digital hverdag. Nå skal jeg vise dere hvordan dere kan ta felles møtenotater i OneNote og ha dem tilgjengelig og dele dem uten å måtte sende dem på e-post, og til og med ta bilder av whiteboardet og inkludere det i møtereferatet. Det vi gjør da starter vi et vanlig møte i Outlook, og da vil dere se at øverst i menyen så vil dere finne et symbol som, der hvor det står møtenotater. Her velger vi del notater med møte, og jeg velger å sende det til en felles OneNote møtebok som vi har opprettet for avdelingen eller for de vi skal jobbe sammen med. Da får jeg en lenke som kommer med i møteinnkallingen. Og når jeg klikker på den, så kommer jeg rett inn i møteboka mi, der hvor jeg gjør alle mine møtenotater. Da kan jeg legge inn mine agendapunkter, og andre kan gjøre det samme. Og når møtet er ferdig, så er også referatet ferdig. Men så hender det at man trenger å skrote litt og krote litt på tavla. Og da kan man altså bare ta opp telefonen og peke den mot tavla, og så velger jeg her å ta et bilde fra av denne tavla. Og da, når jeg gjør det, så vil jeg få det møtebildet veldig pent opp på skjermen her. Og jeg kan, når jeg godtar det bildet, så vil den komme rett inn i møtereferatet mitt, som jeg nå har både på telefonen, og som jeg har her på PC-en og kan jobbe videre med når jeg kommer tilbake på kontoret.